Hei alle sammen. Fjern bakhjulene. Bruk en hammer. Bruk en flat skrutrekker. Fjern avlagerets beskyttelseshette. Bruk en pipenøkkel nummer 30. Skru løs hjulene av et festemutter. Fjern trommelbremsen. Bruk en tenger. Ta ut bremseklossenes festefjærer fra hullene. Koble fra parkeringsbremsekabelen. Bruk en tenger. Fjern bremseskonens monteringssett. Installer monteringssettet på nye bremseklosser, ved å gjenta prosedyren i motsatt rekkefølge. Koble parkeringsbremsekabelen til håndbrekket. Bruk en tenger.
Installer bremseklossene på den fungerende bremsesylinderen på braketten og på bremsestøtteplatens brakett. Installer festefjerne på bremseskoene. Bruk en tenger. Bruk en hydrauliske pressemedor. Bruk en låseringtang. Bruk en pipenøkkel nummer 30 skru til navmutteren. Installer en ny beskyttelseshette på navlageret. Takk for at du så gjennom instruksjonen vår. Abonner på Autodox kanal for å ikke gå glipp av nye videoer. Hvis du likte denne, trykk på lik-knappen og med vennene dine. Ha en fin dag.